Ja, nå sitter vi her på Nasjonalbiblioteket, Biblioteket Nord-Norge-avdelingen, og vi sitter sammen med han Geir Joar og Valla. Vi skal jo snakke om en fyr, men før vi avslører hvem det er, så jeg husker jo dette navnet helt ifra jeg var unge, og det er jo fordi at det er et tog som er oppkalt etter han. Det var jo en genistrek for å bli sagnomsust og ha et eget tog, liksom. Ja, det er jo ikke mange som har det. Og før den tiden så bruker vi å reise med noe som heter motorvogna. Ja, det husker jeg også. Ja. Det var bare ei vogn. Det var bare ei vogn. Her er det nesten to eller tre. Ja. Og det er jo Ole Tobias, heter jo den. Ja. Og det er jo sikkert en del som har reist med den ifra. Det er jo Bodø og nedover til Trondheim. Altså, går det, er det ikke Bodø og Morsen? Er det, jeg tror jeg får sørover til. Ja, kanskje det går videre. Ja, det er mulig. Det er mulig. Jeg skal ikke krangle på det. Men det var noe Bodø og Morsen, eller Mo og Morsen, vi bruker å reise. Motorvogna gikk jo bare Mo og Morsen. Mo og Morsen, ja. Men den stopper jo på til og med Seljelia. Stopper jo overalt det. Ja, det var sånn her melkvogn. De lemper jo melkspannet. Ja, det var artig. Jeg husker det var noen ganger at de tok den og skulle til Seljelia. Ligger faktisk en film, for de som er interessert, ligger det en film på YouTube om motorvogna. Ser du det? Ja. Oh, ja. Men det eneste som var negativt, hvis du hadde travert og skulle nå, så var det veldig irriterende at han stoppet overalt med alle melkrampene og sånt. Men nå, ja, men skulle ikke snakke om motorvogna, men det var den der Ole Tobias. Ja. Og hvorfor het toget Ole Tobias? Det kan man lure på. Og det var jo det at en som fikk navnet Nordlandsbanens far, heter Ole Tobias Olsen. Mm. Og han var født i 1830 her oppe. Hvor er han da? Ja, det er jo en plass som heter Bjøljånes her oppe i Nordland, oppe i Dunjarsdalen. Ja. Og folk som har kjørt E6, de har kjørt hundervis av ganger forbi en byste oppe, men ikke sikkert de var klare over det, for det står et skilt på Storvall i Dunderlandsdalen, så står det byste av Ole Tobias Olsen. Okay. Og den er kloss i E6, den tar med den nye E6 også. Jeg har aldri sett. Neida, den har fortjent en større plass, altså, sånn ja. Men det er en byste her på Mo, på Jernbanestasjonen. I Morsjøen også? Ja, det kan jeg gjøre. Ja, det kan gå til. Ja, for han var jo en legende, får jeg si. Ja. Men det som vi kan starte, vi skal komme tilbake til det med jernbanen, for det er ganske spennstig. Men han var født i 1830 i Bjøljånes, og han var en oppvakt glunt. Og det var 10 søsken, så han hadde 9 søskene, altså de var 10 unger. Mm. Og bodde på en normal stor gård. Og han var ut av de der typene som var nysgjerrig på livet og var veldig sånn oppvakt og las bøker. Og det var jo ikke alle. Men det som skjedde da, det var at han som 17-åring så fikk han var jo gjetar og sånn, han var 12-13 og var på, sånn som alle var, så det var ikke bare å sette i omskrået. Du måtte jo ut og jobbe. Men han var 17 år, så ble han faktisk lærer, uten å ha noe spesielt utdannelse, i noe som de kaller for omgangsskole. Og det er jo sikkert noen som kjenner til, og det er jo det at de har ikke skole, var ikke bygd skolebygninger. Men det var, de for rundt på gårdene, og så hadde de en klasse. Altså, ungene møttes på en gård der og en gård der og sånn. Mm. Og jeg tror, det var ikke langt, jeg tror var det 3 vekes totalt skolegang. Ja. Så det ble ikke så veldig mye. Det hadde vært perfekt for meg da, jeg var unge. Ja, men altså, det er klart at hvis det var noe lenger, så ble det protest fra faren især, for at det trengtes jo hjelp på gård. Ja. Så det er klart at han ble sånn passelig fornøyd med at ungene skulle være en plass. Og, ja. Så det var noe det. Men uansett,
Når han, for her synes jeg er en spesiell historie, det må jeg nesten ta med, det er at han var 21 år, og det blir jo i 1851. Ja. Vi er tilbake til amerikanske borgerkrigen her, så vi snakker om, ja. Det er jo ikke helt nylig. Og da har han lest så mye bøker og funnet ut at, nei, jeg må til Tromsø. Og hva du gjør når jeg setter opp i Bjørnnes i Lundrandsdalen og skal til Tromsø? Og det var jo en del år før Hurtigruta ble oppfunnet av Richard Witt. Ja. Så det gikk jo dampskip og selvfølgelig og sånt, men så var det jo det her med stadig med pengeproblemer og sånt. Og da var det han også, en annen kar oppi fra Dunderstaden. De har en nordlandsbåt, 2,5-roms med segel, eller seil, så det heter. Og her la de til flekkings med åre og seil og for oppover langs leia og rodde og seilet til Tromsø. Og det ble en 332 sjømil oppover. Og det høres jo. Altså, hvis de har god bør, hvis det var god vind, så var det jo. Men ellers så sleit de noe ut hodet i hendene på grunn av årene, vil jeg tro. Men så det var litt en, bare det. Det var litt en tur. Og her de kom til Tromsø, så kom de inn på og studerte. De ble studenter der. Og han har jo lyst å bli prest. Og så var det teologistudier da? Ja, men det her var sånn forberedende, kan jeg si. Og det har jo litt med lærer. Så han... Det var et langt seminarium han begynte på, så når han fikk avgangseksamen da, om et års tid, ja. Så fikk han seg lærerpost i Hadsel kommune, eller i Hadsel, ja. Så var han der noen år. Ja. Men sånn så typen som han var, så var han jo hungrig etter mer kunnskap. Og da ble det til slutt at han reiste over til Oslo. Og det var jo også en hel prøvelse med å greie å finansiere en sånn tur nedover dit. Så han drev jo å la opp penger og spare og sånn. Ja. Og så var det jo så mye mer spennende. Så når han kom til Oslo... Så startet jo han på ingeniørutdannelse, og det var Norges statsbaner, altså ganske nytt firma. Altså det var typisk sånn der at han så på nytenkning og nye utvikling, og de holdt på med jernbanen Oslo-Eidsvoll, som var Norges første jernbane. Ja. Og han utdannet seg som jernbaneingeniør. Okay. Og her har han planlagt flere sånne strekninger og veier og litt sånn ingeniør. Han har tegnet en del veier som går rundt. I Hattfjelldal også, men det kommer vi og litt tilbake til. Ja. Men saken var den at de gikk på, kom opp i 1870-80-årene, så var det jo veldig til politikk om det her med jernbane. Og Nord-Norge og Nordlandsbanen, det var jo under planlegging på 1880-90-tallet. Tenk på det. Så tidlig. Ja. Og han var jo i Oslo, og de møttes jo på krogen. Jeg vet ikke akkurat hva de møttes, men han og han, Elias Blix, blant annet, de var med og startet det her såkalte Nordlandslaget, som faktisk enda eksisterer i Oslo. Og der møttes de det, og så ble det veldig mye prat om det her med Nordlandsbanen, altså, for at det var jo det her med å få sende fisk sørover. Ja. Det var det. Og da var
Han begynte å legge fram store planer om å få til det. Og det er utrolig mange år før at det virkelig begynte. Så de har ikke råd. Altså, kom jo opp i Stortinget, og de skulle prøve å få det her til, da. Ja, så det var noen andre strekninger òg som var prioritert først. Og Ja. det er jo veldig dumt, for at her han Ole Tobias Osen, han vil jo gjerne for å få inntekt til landet Norge, så var det jo det her med eksport av fisk. Så han var tidlig inne på tanken, men det var akkurat like ens holdt på å si som nå. Ja. Så var det jo det her med Sørlandsbanen, eller altså vest og til Bergen og det. Det var jo flere års budsjett. Statsbudsjett. Bare fra Og det ble jo ikke så forskrekkelig. Det ble jo selvfølgelig litt mer handel, men det var jo det her med eksport og fisk og få inntekter til landet. Det var det han tenkte på. Og her kommer han jo fram med en helt utrolig vill plan. Og det er jo det her med øst-vest. Jernbane øst-vest istedenfor nord og sør. Og det er jo Jeg tror man var eneste som hadde tenkt virkelig seriøst på det. Og da var det jo snakk om å lage en jernbane. Ja, det var noe det var noe heimtraktene der, altså. For det var så høvelig å legge jernbane skjenne opp mot Sverige der. Det var noe dalføre der som var helt ideelt, sånn som han har sett. Så han setter seg ned og tegner et kart. Jeg har sett det kartet der. Han tegna innover til Storuman og videre inn i Sverige og til Finland og Russland og Kina. Tenk på det! Så Ok. han Så har kobler seg ikke på eksisterende? Nei, det var Var jo det ikke det. noe? Ja da, ja da. Men han har egen Det gikk jo ikke øst-vest. Det var litt sånn uvanlig å planlegge en jernbane. Men han så det her med eksport av fisk. At det går i forhold til datidens dampskip og sånn, så gikk det jo mye fortere å få levert varene Og med toget. ikke is oppi Nordøstpassasjen. Ja, det var jo Ja, det kan man si. Men i hvert fall, men tenk på det å planlegge en jernbane da på 1880, rundt der 1880-90-tallet, til Peking, eller Beijing, i Kina. Det er jo ikke så mange som har tenkt på da. Nå er det jo ikke noen som tenker på det. Så det syntes jeg var helt Nei, altså, jeg er imponert over måten å være på, han Ole Tobias Olsen. Så kan jo utvide det her. For han ble jo Han tok jo teologi, embetseksamen, men tenk på det at han ble ikke prest før i 1883. Og da er det snakk om at han starta jo i 1850. Så han Hvor lenge? Ja, det virker jo Så var sånn han født i 1830 òg? Da var han bra gammel nå. Ja, han var jo nesten pensjonist. Ja. Så han har jo masse sånne interesser før. Og det var jo det her med at han var jernbaneingeniør og planla en del både veier og jernbane i Norge. Og så har han en slags interesse av å finne opp òg. Så han måtte jo være helt sånn sprudlende oppi hjernemassen. Altså, for at han tenker på hvordan kan jeg få til å kopiere, skrive noe, og så kan man lage tre eksemplarer av det samme som var skrevet. Og da drev han og utvikla det her såkalte blåpapiret, for de som har prøvd det. Så det var altså han som fant opp blåpapiret, for å legge imellom. Jeg vet ikke hvor mange lag, altså, men det spørs jo hvor hardt du skrev.
Det tror jeg legekontorene har. Jeg vet ikke om de fortsatt bruker det. Ja, det en til arbeidsgiver, en til deg, en til legen, en til NAV. Ja, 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 ja. Og det har jeg Ole Tobias Olsen som har fant opp det der. Og det, for at jeg hadde studert det her, og det klabber på. Det var så mye interessant som han har drevet med. Ja. Og i går så satt jeg og studerte på, her, når man har jo alle Norges bøker, vet du, i Nasjonalbiblioteket, så er det jo ideelt, for det om jeg driver på med filmdigitalisering, her er jeg på filmavdelingen, men man har jo anledning til å se i gjennom arkivet da. Ja. Og da var det han som startet marmoreksport sørover, altså oppi Fauske, altså Fauske marmor. Ja. Som da de var begynt å utvinne ut av fjellet. Ja. Og så så jeg, nei, her kan bli veldig flott. Så da han startet faktisk eksport til Sør-Norge, om man skal si det sånn. Ja. Av marmor. Og du vet, det blir så veldig vitt at man blir helt sånn der overgjøt av at det går an å ha så mange sånne vilje ideer. Mm. Og så har han, og det er antagelig den der på Kneipa i Oslo, altså sånn vennekrets. Mm. Han har en kompis, og det var forstbester, Hans Christian Amundsen. Nei, Asbjørnsen. Asbjørnsen og Mo. Ja. Det har du hørt om. Hoho, Asbjørnsen. Ja. Og så han Grundtvig. Han Grundtvig var, ja, han var jo sånn salmedekter. Og da fikk han ideen. Og han Asbjørnsen og Mo, de for rundt på, Sør-Norge, eller oppe i Dalen der, og samlet eventyr. Ja. Eller altså sangen og sånn, så de fikk høre oss på gårdene. Ja. Og han Ole Tobias Olsen fikk stipendium for å finne i Nordlands amt. Skjer det? Ja. Så plutselig så for jo han rundt med blokk. Han har ikke opptaker. Ja. Han har ikke fått han opp. Okay. Han for rundt med blokk og skrev opp sangen og eventyr. Ble det noe? Han ga ut i bok. Tjukk bok. Ja, den har vi her på Nasjonalbiblioteket. 1912. Ja. Sangen og eventyr fra... 1912, da må jo ha vært... Ja, han døde i... 80 år, eller noe? Ja. Ørte, ørte. Ja, han døde i 24. Men i hvert fall så... Jeg har jo skummet gjennom denne boka der, og det er så forskrekkelig, altså mye sånn... altså, det er nesten sånn at man kan bli mørkredd ut av å lese, og det er jo ting som man har hørt på gårdene. Mm. Og det er jo flere av de der. Men eventyrene var jo skummel. Altså, de her gamle, de stortingene, de var jo helt jævlig. Ja, galning og trolldom og død og døvinger. Ja, for man skulle jo skremme ungene med eventyr. Det var ikke noe kose. De skulle jo lære seg å komme inn og komme hjem og sånt. Ja, det var jo det. Ja, det men husker ikke du at du ble skremt når du var liten også? Ja. Nordlys og alt mulig, ja. Det var jo når ting var mørkt, da skulle man jo gå hjem. Ja, men de bruker å skremme meg. Hvis jeg var stille og la meg eller oppførte meg, så kom han Lumbumba og hentet meg. Og Lumbumba, han var stammehøvdingen der i Afrika. Så det ble noe annet. Kom og hentet meg. Ja, Lumbumba. Skal du koke det? Oh, da ble jeg helt stille med en gang. Lumbumba. Ok. Så det var litt. Men det var nesten sånn at det var rystende lesning, denne her boka som han, Ole Tobias Olsen, har gitt ut. Men det, den kan man lese på Nasjonalbiblioteket på nett. Det er det som er så fint. Er den åpen for alle? Helt gratis. Ja, det er det. Ja. Okay. Men søk på, jeg tror det heter Sagn og eventyr fra Nordlands amt. Men det er i hvert fall Ole Tobias Olsen som er forfatter, så det finner han. Og kan lese, ja, det er jo... Det er litt reklame for Nasjonalbiblioteket, for det er jo det som er hele ideen med Nasjonalbiblioteket, det er at alle sammen kan lese gratis alle norske bøker og alt filmene og alt som er. Så det er artig, men den er grusom, den der. Ja. Men det er jo noen kjente eventyr som er han har samlet inn, og det er blant annet Kjæringa mot strømmen. Oh, ja. Det fikk han høre på en gård.
Ok. Så den er med i. Ja. Så han har jo et nært samarbeid med han forstmester Asbjørnsen. Ja. At han var forstmester, det var ikke klart. Nei. Og så, ja. Ja. Og så var det han Grundtvig, og da samlet han inn gamle folketoner og salmer og sånn. Og det var jo veldig mye lokale sånne der, små komponister. Ja. Blant annet så har vi jo i Hemnes, så har vi Blekvalli oppi. Der er jo en del folketoner og salmer og sånt. Ja. Og han for jo rundt det. Men det var jo flere som gjorde det, altså. Så, ja. Men det, at han startet jo med det også, å ha så mye, det måtte jo være veldig mange jern i ilden. Men du har en del ting liggende på bordet her, så du... Ja, og når jeg leser i denne årboka her, så er ikke fotografien nevnt. For de har, nei, for det er det du har liggende. Du har en... Ja. En sånn fremviser, eller hva heter den? Den kalles for et stereoskop. Stereoskop. Og det var oppfunnet i 1860, og det skal jeg prøve å forklare. Nå ser han gitt seg i det. Så du noe? Nei, men det er jo... Jo, der, nå fikk jeg det til. Det er jo 3D-bildet. Ja, og det er faktisk verdens første... Virtual reality. What? Og dette har laget han? Nei, altså, men... Men han tok bilder av han? Ja, det skulle si at han har kjent det overalt, kan jeg si, på det her studentmiljøet der. Ja. Også, der. Så han kjent det i Paris. Ok. Og han, selvfølgelig, så var det jo spennende. Alt som var spennende, det begynte han med. Ja. Så han begynte med foto. Og fikk seg et sånt, skrapet ihop penger, så passet at han kjøpte seg et sånt trekasse. Ja. Så det var kameraene på den tiden. Og det er så tidlig, så i slutten av 1850-årene, altså. Og det er jo sensasjonelt, synes jeg da, altså, for ja. Det var ikke så forskrekkelig mange i Norge som drev på. Men det var takket være at han har kjenninger i Paris, og de var veldig tidlig ute med... Bilde. For der henger jo en del store portrett her ute som han har tatt. Ja. Er det helt vanlige folk, eller ja. Upper class? Eller? Nei, han startet. Nei, altså, det kan vi få tell på natt, altså hvis det er noen som er interessert i ja. Bilder. Men ja. Vi har hele arkivet i Nasjonalbiblioteket, så hvis dere søker på Ole Tobias Olsen, så fikk jeg jo enda et moment. Ja. Ja. Søk på Ole Tobias Olsen, så kommer det opp en masse bilder. Ok. Og der sier du at folk er født på 1700-tallet. For at du sier det på klesdraktene, jeg synes det er så spennende, så sensasjonelt. Da. Og du så noen av de portrettene som henger her i Nasjonalbiblioteket. Du ser at her er det altså gamle folk i 1860-årene. Ja. Kan jeg si, hvis du er 60 år, så er du født i 1800, og det var mora hans. Stemmer det at de tok bilder av døvinga også, at de bare stilte dem opp? Ja. Vi har flere, og det kan du se på Ole Tobias Olsens samlinger, altså alle bildene, så er de helt døde babyer opp, så det ser ut som de setter i fanget. Ja, de setter. Ja, det er mest babyer. Det, okay. Jeg har ikke sett. Det var gamlinger. Nei. Ja, det har ikke jeg sett, men det kan godt finnes det også. Men de bruker det som et minne. Så det er ganske mange bilder av unger som er døde. Ja. Og det er helt sikkert noe sånn, det er jo grusomt å tenke på, men det er jo sånn at de vil ha et minne. Ja. De var jo glad i ungene, de var jo... Alle aldre, kan jeg si, helt til for babyer oppover. Det er jo grusomt å møte en unge, selvfølgelig. Ja. Men, og så ser du at de holder dem opp sånn, og har dem i fanget. Ja. Men de er døde. Ja. Og det er jo... Ja. Men så kommer det, altså, det største ut av alt, om jeg skal si det sånn. Og det er jo det som du gløtter det der i. Det er her virtual reality. Ja. Det begynte han Ole Tobias Olsen med. I 1860.
VR-briller i 1860. Ja, tenk på det. Ja. Og jeg var så heldig at jeg fikk tak i et sånn stereoskop, heter det da. Ja. Og hvis du ser under det der, så står det patent 1883. Her står det altså forskjellige patenter og sånt. Ja. Det er 1883, det her er her. Men det kom i 1861, ifølge det som... Og han, Otto Bias Olsen, begynte i 1860 å ta stereofotografi, altså. Stereo. Ja. Og da må du ha en trekasse, altså fotoapparat, som var da. Trekasse med to objektiv. Ja. Og det fikk man tak i. Ja. Så det kan ikke være, altså, det kan ikke være mange i Norge, så. Og især oppe i Nord-Norge her, men han tok, det kan man også se på Nasjonalbiblioteket, men jeg har noen her, som jeg har skrevet. Her, ja, nå skal vi ikke, men jeg skal bare forklare. Her er Ole Tobias Olsen med familien ta bilder av seg selv. I stereo. Ja, ja, akkurat. Stilig. Og når du setter den der inn i holderen for stereoskopet, så ser du plutselig dybden, altså det, og det var jo, de har jo ikke noe film på den tiden, og ikke noe, altså så her var det stor sensasjon da det kom. Ja. Så akkurat det der synes jeg er helt utrolig at han drev med stereofotografering her når folk rundt han var jo helt. Og så, men da går vi et hakk videre, var det at han ble prest, og så fikk han ordinert, heter det, ordinert til prest i Hattfjelldal. Og akkurat da så var det en lite omveltning i Hattfjelldal, for at de bygde ny kirke, og akkurat da når han kom, så ble han første prest i den kirke som står der nå. Ok, ja. Yeah. Og det er et bilde, men det er faktisk en som er før han, Ole Tobias Olsen, kom dit, så var han bare, og han har tatt bilder av to, det er to kjerker i Hattfjelldal, jeg skulle tro at det var en svær plass. Men den ble jo reven, den gammel kjerken da, som var 100 år før, på 1700-tallet var bygd. Og mer som et vanlig hus med tårn, altså det var ikke kjerke i den forstand. Men du ser på bildet at den nye kjerken, den har ikke fått tid å sette inn vinduene enda, på de bildene. Ja. Og akkurat da når han, Ole Tobias Olsen, kom dit, så ble det innvielse av nykirka med en gang. Ja. Og så har han tatt en masse, om man skal si sånn, stereofotografi i Hattfjelldal. Så helt tilfeldig at han var prest der, så det er mange sånne stereofotografier som er gjort. Ok. Ja, det synes jeg er artig. Og blant annet så ble det en ny prestgård, altså det ble bygd ny, og det var jo tellen Ole Tobias Olsen, om det er han som bestemte det, skal jeg ikke si mer at det er han. Han flyttet da, han bodde i den gamle prestegården, og så flyttet han i den nye, og det er jo, den eksisterer, men det er ikke noen som bor, nå er det brukt andre ting der, men hovedhuset der, men i hvert fall, så har jeg et bilde, stereobilde, der de er oppstilt på gårdstudet på den der prestegården, og det er altså så komisk, du ser at jeg ser før meg han, Ole Tobias Olsen, står der og koke. Kan du flytte litt til høyre? Altså, for de har spredt seg sånn, helt sånn perfekt, men fullt av folk som står på tunet, som er oppstilt på en helt spesiell måte for å få den her 3D-effekten, altså få... Og jeg må si, spredd folket, så ikke de sto i en klump. Ja. så han var en veldig dyktig og ivrig fotograf, og det er bilder fra hele Norge. Så han har vært rundt og tatt, både stereo og vanlig, ikke. Klart. Stilig. Ja, altså at jeg garantert at jeg kommer til å glemme noe av det her, men han... Blant annet så var han jo, samtidig så han faktisk stipendium for eventyr og sang og sånt, så var han jo kjempeopptatt av å finne mineraler i fjellene.
Og der var han jo, og det vil jeg kanskje òg tro at han fikk stipendium, men han var oppe i Dunderlands. Du har jo På Storforshei var det jo mye malm. Og nå skal ikke jeg, for at det er jeg ikke helt sikker på om det var han som fant det. Men han fikk skjerpe oppi Dunderlandsdalen der. Han fant, uten at det skal Det kan hende jeg sier feil hvis jeg sier at det var han som fant akkurat det som Rana Gruver enda driver på med. Der. Han ble jo sendt til Stjørdal, Ja, det var det, ja. malmen fra Nord-Rana. Ja. Fikk jeg fortalt i går. Og derfor at det, og yes, ja, det var jo artig, for at de første strekningene til Nordlandsbanen, så de vil veldig gjerne at de skulle kalle det starten på Nordlandsbanen, var fra Stjørdal og opp nordover. Ja, Og sikkert. det kan godt hende at det har noe med malm. Ja. Ja, det hører jeg. Nei da, men altså, han har ivra veldig for å få til Nordlandsbanen, også øst-vest. Så han er Og nå minnes vi han med at det er toget. Ja, det Så blir du jo er minnet på hele tida om meg. Ja, det er jo det. For jeg mener at han fortjener jo virkelig, for at når det er så mye sånne der omfattende greier som han i sin gjerning. Det er jo så vidt et spekter. Når du har både sagn og eventyr, og han har kontakt med han Asbjørnsen og Mo. Og så Grundtvig med salme, og samla inn salmer og lokalsanger og sånn. Og så skjerping med gruve, altså sånn mineral. Og så var han jo prest, og så var han lensmann og ordfører. Han var ordfører samtidig som han var prest i Hattfjelldal òg. Og jernbaneingeniør. Ja. Og ja, det er jeg helt sikker på. Det er ting som jeg har. Ja, han var organist òg. Ja, ok, ja. Så her er det bare å fylle på. Ja.